President, helhetlig tankegang i forhold til så store prosjekt som det å flytte gods fra hjul til kjøl er nødvendig. Jeg skal i et forholdsvis kort innlegg peke på en del plasser der jeg mener vi ikke har klart å tenke riktig helhetlig på det. Vi fikk for et år siden til stor glede for veldig mange gjennom et hurtigruteanbud, så Hurtigruta kan trafikkere kysten i mange år fremover på gode anbud. En av manglene vi ser i det anbudet, det er faktisk at man ikke vektla gods og krav til å kunne ta med godsmengde av forskjellig art sterkt nok i anbudspremissene. Sånn at i dag viser det seg at det står gods igjen på kaien langs kysten, og gods må i stedet gå med trailer, altså stikk i strid med de tankene man hadde akkurat i forhold til det prosjektet med å få gods over fra hjul til kjøl. Så er det sånn at det er en rekke prosjekter oppover med nærfrakt, noen statlig initiert, noen regionalt initiert og noen på et kommunalt nivå. Det er nok viktig at vi får i hvert fall et sterkere samarbeid mellom de forskjellige nivåene, sånn at man klarer å få en rød tråd og holde den gode tanken helt ned. Statsråden nevner farledsloven, og de siste endringene i forhold til det med los og sånne ting, de gjorde det jo faktisk vanskeligere å lage fleksible løsninger og gode løsninger. Og når statsråden lurer på hva Høyre mener i forhold til det med å organisere lostjenesten på en litt annen måte, så er det faktisk sånn at vi mener næringen bør få være med på å organisere lostjenesten på en annen måte. Det kan jo også være sånn at næringen kan få lov å kanskje ansette loser, kanskje ha egne loser. Det vil være en mulighet for at man finner fleksible løsninger som kan passe til den typen fart og til de områdene der forskjellig frakt skal gå. Det er noe som ble tatt bort da man endret farledsloven sist, muligheten for å organisere rederilosing, for eksempel. Så er det et annet problem som dukker opp til stadighet, og det er at det er en del drivstoffdepot langs kysten som mister godkjenningen, og kostnadene med å opprettholde depotene gjør at man legger dem ned, og man flytter i stedet, man har bunkers på store drivstoffdepot, og så kjører man ut diesel, bensin med trailer i stedet. Det er faktisk sånn at Vest-Finnmark stort sett nå forsynes med trailer fra et bunkersdepot i Troms. Dette skyldes at man la ned et depot i Hammerfest. Jeg tror det kan være lurt å gå inn og se på regelverk, se på om det er mulig å plassere ut flere depot langs kysten for å nettopp oppfylle ideen om å flytte gods på kjøl i stedet for å flytte det på hjul. En stor del av trafikken som går mellom Troms fylke og Finnmark fylke nå med stor, tung trailertrafikk er faktisk fuel. Så til sist legger merke til at Arbeiderpartiet har lagt seg til et nytt mantra. Hver gang man er inne og sier noe, så kommenterer Høyre, så er det sånn at Høyre snakker ned ting. Vi er altså nå begynt å snakke ned Norge. Og det må være sånn, at i demokratiets land så må det være mulig å få lov å delta i demokratiske prosesser og i demokratiske debatter, uten at det hver gang skal stemples sånn at man prater ned ting. Jeg har jo rimelig bra selvtillit, både på vegne av partiet og på vegne av eget hode. Men jeg har jo også veldig sans for at det kommer noen med annen politisk farge og deltar i en debatt, sånn at mine meninger kan bryne seg mot andre sine meninger. Hvis det er sånn som det ble hevdet fra representanten Botten, at alt er så såre vel, så er det vel sånn at da hadde ikke statsråden trengt å satt ned noen andre utvalg for å tenke videre hvordan utviklingen skal bli. Jeg tror vi skal være veldig fornøyd med at det er mange som engasjerer seg i viktige temaer som det med å flytte gods fra hjul til kjøl. Det er viktig både miljømessig, og det vil være viktig logistikkmessig for kysten.